Det som jeg redd det reelle svaret, kanskje ikke for deg, men for veldig mange politikere, er at det er veldig vanskelig å si det. At du for avkriminalisering, for det er veldig stemplende å si det som politiker, og da tenker folk at da du får fri flyt alene og andre, og du vil alle rundt. Selv om du kanskje egentlig mener det, som er prinsippet bak, og kanskje egentlig ville stått for det, hvis du kunne. Grunnen til at den bør gjøre det, er jo ikke bare prinsipielt, det er også for å snu hele tankegangen. Ikke litt og litt, men ganske brått. Fordi at det å kriminalisere noe, er dessverre i veldig stor grad en politisk ansvarsfraskrivelse. For da er det slik at da er det på en måte ikke politikerne som blir stilt til veggs for at noe ikke fungerer i samme grad som ellers. Da er det en politisak, ikke sant? Da er det forbudt det du gjør, og da er ikke det samme presse på politikerne for å komme med et godt helsetilbud. Jeg har også sett med innføring av sexkjøpsloven, for eksempel, at det nå ser flere og flere politikere som har fraskrivet seg ansvar for mange prosedyrte i situasjonen i Norge. Og det var det en slag i Portugal som snudde seg. Når en avkriminaliserte, så ble politikerne forpliktet til, og i stor grad forpliktet seg selv til, å satse på rusomsorgen skikkelig. For da er det ikke slik at det bare er forbudt, det er din egen feil, ditt er noen annen tar seg av. Da er det deg som får litt valgt, som må hjelpe folk, ikke straffe. Så det ligger mye verdispørsmål og verdidebatter bak et lovforslag i Stortinget, og det må vi ha med oss. Ja, kort sa du. Ja, det er jo helt riktig, og den verdien jeg legger til grunn, som blir vår politiker, at man skal ikke straffe folk for å skade seg selv. Så tror jeg at denne signaleffekten er gjerne noe mange er opptatt av. Men da mener jeg at det må også være et krav til å dokumentere at den signaleffekten faktisk fungerer. Når det er slik som vi har vært gjennom mange ganger i løpet av denne debatten, at det er veldig vanskelig å se, når man ser systematisk både fra land til land, at det overhovedet ikke er noen signaleffekt i det hele tatt. At det er noen sammenheng mellom straffenivå, avkriminalisering, rekriminalisering og bruk. Da blir det litt rart å snakke om en signaleffekt, for da blir det ingen signaleffekt. Da er det bare et prinsipp jeg står fast på, som dessverre ikke har vist seg å fungere i praksis.